Jeg befinner meg ute ved sidebordet, og her ser vi nå, her finnes det fram racks. Det betyr at fire spillere blir til tre på det andre bordet, og vi klare for det som ett bord, nesten et finalebord, men det skal da spilles ned til seks før det egentlig regnes. Men Are Høgberg, du siste som ikke får ta plass på det, og hvor tungt det akkurat nå? Se Bubble Boy, men I did enjoy. All right. Men jeg gjorde nok noen feil på det siste spillet som gjorde at jeg ble short. Da det ikke så mye mer å gjøre, og la kortene bare snakke for seg selv. Og hvilket spill er det du følte har gått best, og hvilke er det som kanskje har gått svakest i den turneringen? Nei, best og dårligst. Tror prøve å holde seg unna No Limit Hold'em PLO, for der det største varians, og så prøve å spille det man god på. 2-7 triple draw kanskje det som har vært både dyrest og best. Gratulerer med en fantastisk innsats, og kondolerer med den sure bobleplassen. Tusen takk.